Slipp sakte men sikkert, Signe! Sakte men sikkert! Jeg synes det er utrolig interessant og spennende når elever må sprenge grenser og utfordre seg selv. Åh, det er så skummelt! Jeg heter Jens Ivar Melås, og jeg er lærer på Framnes. Dere lurer kanskje på hvordan jeg endte opp her, jeg som kommer helt fra Trøndelag. Det er rett og slett det at jeg var elev her selv, og jeg trivde så utrolig godt at jeg ville komme hit tilbake som lærer. Hva som kjennetegner meg? Det er jo egentlig det at jeg liker at det skjer litt ting. Jeg har spilt mye fotball før, liker fotball veldig godt. Så frier vi! Og friluftsliv, det å gå på turer. Det er jo helt fantastisk her på Framnes, når vi har så fin natur rundt oss, så er jeg så heldig at jeg får lov til å jobbe som idrettslærer og som friluftslivlærer. Forskjellen på det å jobbe på Framnes kontra en annen skole, det tror jeg det er at på andre skoler så er man gjerne ferdig tre, og så kommer man dagen etterpå. Men på Framnes, det er mer en livsstil, at man er tett på elevene både på skolen, men også på ettermiddagstid på forskjellige aktiviteter. Og så er det et utrolig godt samarbeid mellom dem jeg jobber med, og vi har det veldig fint i lag. Nei, du, sånn. Vi har en egen halvøy i Hardangerfjorden for oss selv, og der er det samlet 260 av kremen av norsk ungdom, og det er bare helt fantastisk å være en del av. Og på Framnes så har vi jo internat, og der møtes ungdommer og får venner for livet. Selv var jeg jo så heldig at jeg traff på kona mi her. Framnes er jo en kristen skole med gode verdier, og man merker at det er trygt og godt å være her, både som lærer og som elev. På Framnes så har vi et variert studietilbud med både idrett og studiespesialiserende. Framnes er utvilsomt det beste valget jeg har gjort i mitt liv, og jeg unner deg den samme følelsen. Så ta steget og begynn på Framnes du også.